Midt I Mjøsa, med mer enn 60% av arealet som dyrkamark, finner vi landets største innlandsøy. Helgøya har med sitt rike jordsmonn på totalt 11 000 dekar gitt grunnlag for store, velstående gårder som opp gjennom historien har gitt arbeid og mat til mange. En av disse gården Hovelsrud. Med sitt praktfulle hageanlegg som nå tilbakeført til slik det ble bygget I 1840, ligger gården og jordene I sørvendt helling og år etter år høstes det gode kornavlinger. I denne videoen skal vi bli med dagens eldste generasjon på Hovelsrud for å høre mer om gårdsdrifta og den rike historien på gården. Dette en artig bil, tror jeg. Og så den gammel. Ja, hva snakker vi for en årsmodell? Ja, det 72-modell. Svart motor, men altså uten henger så det ingen fare. Kjenn fram. Men det jo ikke noe småttere til last du får på, eller? Neida. Og så har den jo gått lite, vet du. Bare så vidt innkjørt når den har gått til 400.000. De kjører jo en million, vel ikke? Både denne bilen har jo mye historie, men det har jo gården også. Kan du forklare litt bakgrunn, altså historien til Hovelsrud? Jeg skjønner Marianne var 50 år nå. Og da hadde jeg selskap da, og mange gjester. Og da... Som gratulasjon til henne så fortærte jeg liksom, Marianne vet jo, men mye av det. Men da fortærte jeg liksom historien om hvordan vi kunne havne der. Den første som, for det var hvem vi skulle takke. Og da takket jeg først Halvor Hol. Han bondehøvdingen som var I opposisjon til myndighetene. Og han sto for en demonstrasjon, gikk til Kristiania og demonstrerte. Ja. Og så ville han gifte seg med datteren til presten. Men presten avslo han, for han var ikke geistlig. Og da svor han litt hevn da, og lå med jenten som jobbet på garn. Så han fikk tre unger uten ekteskap. Og to jenter som jobbet på garn, fødte omtrent samme uka. fikk tre unger utenom. Men han lyste dem alle tre I kull og kjønn. Og tok seg til mødrene, så de fikk, de fikk jobb på garn liksom innomhus da. Og han bodde nok sammen med den ene. Ja. Nei, ja, det var en spesiell. Men han, hvorfor vi skal takke han? Det var fordi at han har en bror som heter Jakob. Jakob Hol. Og han min tippoldefar. Og han løytnant hos kongen I København I år 1800. Da var vi under... Vi var jo under Danmark til 1814, vet du. Så da skriver han Halvor til Jakob at Hovinsholm på Helgø til salg, og det nok bra å være løytnant hos konger I København, men det dog bedre å være sin egen herre. Og da svarer han, nå bråker det en del utover hjemme og bremser på gir. For det ikke mot å bremse på han, og det fordi han gått I Danmark, vet du. Jeg får vente litt her, altså, for jeg får bred transport, tror jeg. At jeg hand på fjellet. Ja, ja. Jo, så han var løytnant, da? Ja, han var løytnant, ja, og fektelærer og jobbet hos kongen I København, står det. Og så svarer han, Jakob, da svarer brev til Halvor at du får handle for meg. Så han legger inn bud og får kjøpt Hovinsholm. Så det Halvor den første vi skal takke, sier jeg I talen min til Marianne for at vi sitter her. Og så... Jakob flytter da til Hovinsholm. Han blir gift med en som heter Ane Marie. Ikke Anne, men skrivs med en Ane Marie. Og så blir han Jakob, han blir stortingsmann I 1818, eller slik det var. Og han Halvor også ble stortingsmann, men han fikk ikke lov. Myndighetene lekte den. Men han ble valgt på det. Men han Jakob da, så han på Stortinget da, og bor I perioder og bor I Kristiansand. Nei, Kristiania mener jeg, som Oslo heter. Og så får han brev fra kona da, og det står gjengitt I sånne gamle bøker om at da skriver at «Jeg håper ikke du blir sint, min kjære mann. Tie haver kjøpt Hovelsrud».
Postgangen tager 14 dager, handelen skal avgjøres straks. Og da svarer han Jakob at du, min kjære kone, har vi som alltid handlet rett. Og hun kjøpte hovedfrø, altså. Kjøpte hovedfrø. Og han Jakob og Anne Marie, de får fire barn. To gutter, den eldste heter Tolle, og han får Hovedsang Hovedsang. Og nummer to heter Nils, og han er da min oldefar da. Og han får Taver Hovedsrud, da han er gammel nok det. Og så kjøper de Kjelsrud og Grimsrud. Så to døtre får vel Hovedsang Garden. De eide hele snippen der, vien var imellom. Ja. Ja, så han, men da var unga var barn enda, de kjøper alt dette, så alle fire garda ble drevet under ett med Hovedsang som hovedsete. Og så de ble gamle nok for de ta over, så han ålder for Nils, han fikk ta over Hovedsrud i 1842. Da var han liksom gammel nok til det. Jo, altså, Anne Marie er den andre, som jeg sa da, vi måtte takke for vi var der. Og så kommer min bestefar, som jeg oppkalt etter da. Han general Wilhelm Olsen, han var forsvarsminister i 1905 faktisk. Og da var Mikkelsen statsminister da, og Løvland var utenriksminister. De var i Karlstad i Sverige og forhandlet, og bestefar han skulle trykke på knappen og var hjemme hvis de ikke ble enige. Og der har vi en som er gjengitt, og der står det at generalen satt da sammen på kontoret sammen med sine nærmeste medarbeidere, og så blir desifferert en kode som kommer fra Karlstad. Og da står det at den begynner med en skjønt, og da sier generalen, begynner meldingen med en skjønt, da blir det ikke krig, nå går vi på engelbrett og spiser. Og der står det bildet av generalen, og diger plakat, og der står det at han under. Jeg har vært på engelbrett der og sett på det. Ja, så han, ja da, men så han generalen, ja, han blir gift med, han oldefar Nils, han overtar garden i 1842, ja, og klemmer på å bygge hovedbygningen, og den stod ferdig i 1847-1848, og da gifter han seg med en som heter Caroline. Men det gjorde den, da var hovedbygningen ferdig, bygd visst nok. Det den som står der i dag, hovedbygningen? Ja, det den samme. Den var ferdig 1847-48. Jo, så han generalen, han gifter seg da med eldste datteren, og hun heter Marianne. Og så får han tre barn med henne, og når barn nummer tre blir født, så dør han i barselseng. Og så kommer, kan vi se om det noen på andre siden? Ja, det det. Ja. Jo, og så da dør jeg i barselseng, og så kommer en søster som heter Louise. Hun 9 år yngre, men hun kommer og steller for dem. Og etter hvert så gifter generalen seg med henne da. Så hun blir min bestemor. Og han får tre barn med henne. Først en som heter Eivind, han blir sorenskriver i Våga og i Alta. Det var før krigen, og så en far, og så er det en som heter Tante Marianne, hun var den yngste. Hun var aldri gift, hun var organistinne, sa de, kalte hun den gangen. Og hun har skrevet melodi til to salmer som står i salmboka, da står noen av hennes der. Men en far, han, da han var nyutdannet agronom, så jobbet han på en gard i Edinburgh i Skottland. Og så vil hans eldste sønn på Hovedsrud, som heter Jakob, han blir rittmester, og han er veldig militær, og han gifter seg ikke, og liksom kommer litt på kant med de ansatte, han er litt for militant. Så Kara, ja. Så han vil selge av garn, og da er den eldste i det første ekteskapet til generalen da, som het Nils, han var utlandet, var major, han får da overtatt
rittmesteren til å selge av sin far, som der utdannet agronom da. Og som far tar over at han, så han og onkel Nils da, den tredje vi skal takke, sier jeg, for at du der. Og så, han far driver jo garn i mange år, han bygger låven. Den stod ferdig i 1937, og det var arkitekten som hette arkitekt Bjerke. Han anbefalte Heiselovet, som var det nyeste nye i Sverige. Og på Råtne Ros i Värmland hadde de bygd det som far var nok der og så på det. For i stedet for det var kjørebro, de kjørte inn og velte lasa, så var det heiseskinnet etter taket som heiste opp. Måtte legge slynge ned i høyvagna da, eller halmvagna, eller ja, noen trøske inne da, den tiden, vet du. Kjørte inn køndene og, ja. Ja, ja, så etter en far så overtok storebror Nils, og han så alt for stort på det, sette i gang alt for stort med alt mulig. Og så han gikk konkurs, og så prøvde sønnen hans, men han var bare 18 år, og så far og sønnen var ved noen banker, men de fikk et lånt penger, fordi at de trodde det fortsatte i samme stil som faren hadde drevet da. Så kom jeg inn i bildet som hadde dårligere obo, kan du se. Og, jo, altså jeg fikk, og hele familien sto bak da, for da garn ble solgt da, konkursbo solgte garn til to brødre på Gjøvik. Så da tok jeg ut odelssøksmål med hele slekta bak, kan du si, støtte opp. Og skulle være med og hjelpe til med finansiering. Jo, så kom vi, tok vi over da, og det var da først i, vi hadde mot, jeg tok ut odelssøksmål i 1974, tidlig på året 74, og ba om, og advokaten min og jeg, vi sørget for at vi ba om at vi måtte få befaring av jordvegen i mai-juni, fordi at jordvegen må befares når den er bærmark. Og motparten greide å trenere det, så odelstaksten ble satt til 16. november. Og da var det jo stor sjanse for å kunne være snø. Det må nesten fortelle jeg, fordi at da vi, jo, så møttes vi i hovedbygningen på garn, og der var retten satt, og der var vi, hadde vi retten i 4 dager, var vi der. Men da vi hadde hatt vårt åpningsforedrag, advokaten min hadde hatt et hånd som ban om at vi måtte ut og befare jordvegen. Og det gikk jo retten selvfølgelig med på, for skjønnsmennene med dommer. Jo, altså, vi gikk ut etter lunsj, begge parter hadde et åpningsforedrag, så gikk vi ut etter lunsj. Og da vi kom inn at 3:30 inn på garn, så begynte det å snø. Og morgenen etter så var det 8-10 centimeter snø. De bruker å si at det var høyere makter som stupet. For hadde de fått enda lenger tid på seg, så ville de ha investert. De begynte å investere, og da måtte takstmennene ta høyde for det, så hadde det vært kanskje dyrt hvis jeg hadde greid å løse det. De måtte jo låne bygge mye penger. Ja. Naja, så det var, så jeg sier som det fjerde vi rang i majoren, det var nummer 3 vi skulle takke, som fikk overtalt rittmesteren til å selge til sin far, var jo, han var jo onkel av far, ja. Og så har vi også takket odelsloven som stortingsmennene på Eidsvoll i 1814. Da vedtok de odelsloven, ja. Og det er en veldig spesiell lov, det er bare i Norge vi har den. I Sverige har de ikke, jeg har ikke hørt om noe annet land. Så ja, odelsloven er liksom den fjerde vi har tatt, nemlig for at vi fikk overtatt. Ja. Men hva har altså gårdsdrifta opp igjennom tiende da, når du tok over, hva har dere drevet med da? Ja, han storebror, han bygde kyllinghuset, som het broilerhus den gangen. Og han leide låvet på Eik, han leide låvene på Fossen på her, han leide på Kjellstrupøya. Og det er veldig stort og ruget selv,
Ja, og nei, så da jeg tok over, så drev vi da med vanlig slaktekylling. Og drev med griser I flere år. Men så da grishuset var moden for modernisering, så da var jeg kommet liksom såpass overpass I hyttemøde. Og så var det det at det var en periode at det var på 80-tallet, så var det var sånn lønns- og prisstopp, vet du. Så at det ble dårligere pris på gris, ja. Nei, ja, og så da var jeg liksom kommet overpå, så jeg kunne grepe ut. Men jeg drev liksom enkelt kylling og kønn, og ja. Fortell litt om arealene, gårdens arealer. Ja, han, oldefar Nils da, som tok over, han I løpet av 20-25 år så dyrket han opp 500 mål. Og han Nils storebror dyrket opp litt da, så da jeg tok over så var det 770 mål. Og vi har dyrket opp rette kanter og tiet opp brede åkerender og Så nå det 840, nesten 850. Så vi dyrket opp mye de første årene. Jeg leide en Trygve Haug på 50 000 I året I mange år, til vi hadde liksom fått rett opp og dyrket opp. Hvordan synes du våre samlinger ser ut? Det var veldig bra. Det veldig bra I år. Og det har hatt mye regn, og denne garden vår, den ligger jo på solsida. Jeg kan vise dere bilder til etterpå, det grønn åker, og så er det snø på torten. Så I år det, men I fjor var det dårlig. Da var det jo for tørt. Da ble det litt over halv avling bare. Men da var det jo slekt. Vi vattnet, men det liksom, det hjalp litt. Mye fordampt og den, ja. Nei, så I år, en som var gartner og storebror Nils, han sa det at det kan aldri regne nok på Hovensjø før, eller Hovensjø som du sier på disse, så det kan ikke regne nok på Hovensjø før sankthans, altså. Men I år har vi fått det, og I år det veldig bra, så har jeg ikke behøvd å vattne noe I. Nei, altså det veldig bra avling I år. Hva det dere dyrker for noe forskjellig? Det kveite på den varmeste jorda, og så bygg. Og da har vi en tidlig sort bygg og en sen sort bygg, så vi sitter for alt samtidig, kan du si. Ja, så... Og så har denne husdyrproduksjonen, den jo kyllingen tilbake. Ja, kyllingen, jeg lever med kylling hele tiden, ja. Og jeg stelte jo kylling for Marianne og I begynnelsen, kan du si, men så da la han til den økologiske. Da var det jo bare å trekke seg ut, for nå det veldig arbeidskrevende. Før så stelte jeg liksom kyllingen absolutt alt annet, kan du si. Gikk der, jeg gjorde jo det selv. Jeg hadde en garskar, men han også stelte av og til, men han var veldig flink på å male og høgge I skauen og slike ting. Og rydde kvist og brask. Ja, nå det grodd opp så mye sånn kraft rundt spellen og rundt mange sånt, ja. Nei, altså vi hønte mer, ja, I stemning. Nei, så da kyllingstelle da, det var liksom en halvtime om morgenen, og så var det litt om kveld, kan man si, men det var det at du måtte, kunne det være for langt unna hvis strømmen gikk på voksne kyllinger og varmt vær. Nei, ja, men det var en veldig fin produksjon. Og så leverte vi, og da hadde vi, til å begynne med, så hadde vi 4 vikur imellom innsettet, men nå det jo nede I, var det ned på slutten, var det nede I 10-12 dager. Det hentet skulle være minimum 12, da, men det hentet det var 10 bare. Så det var en veldig lettvin produksjon og fin produksjon. Og vi stelte jo så. Selv om økologisk har de det friere, da går litt, men vi stelte jo så godt vi kunne for dem. Og dess mer vi stelte med dem, dess mer ble det tilbake lomma. Så... Men nå, forklar, det noen år siden du overdro gården?
Ja. Det var jeg drev ut 2008. Men det jeg som sår og jeg som sprøyter og jeg som trøsker det meste, men nå begynner barnebarn å ta over. Marianne har gjort litt, men hun har sæla på seg, så alt for mye, sier jeg. Så var det ikke titel så mye. Men du holder ut og synes det moro? Jeg synes det gøy moro. Ja. Det synes jeg. Ja, så... Og jeg synes det moro å trøske, jeg synes det moro å kjøre gammel fin Scania, vet du. Så jeg har drevet mye med gamle biler. Så jeg med i sånn klubb da, for gamle biler. Snarere sånn at dere kjører en sånn tresker? Jo, akkurat den treskeren, den... Jo, det var på tida som vi hadde... Klas Mercator 75 hette den, ja. Den kjøpte vi, så hadde faktisk to sånn. Så både Marianne og Eva, andre datter, de trøsker med hver sin kunne gjøre. Men det var jo eldre trøskere, men veldig årlige trøskere. Men det var liksom, det var hytte på den ene, men ikke på den andre. Såg ut som nesten som den andre. Men litt større. Men så kjøpte jeg en i Danmark. Den var noe mer moderne. Og den danske, den var, jeg synes den var en skuffelse. Du hadde motoren rett bak hytta, og så hadde du tanken baka for der. Og når du skulle gjøre noe med motoren, så må du ligge på magen oppe i rist der. Og, ja. Nei, altså, nei, så jeg var ikke noe særlig begeistret for den. Så i 2011 så kjøpte vi denne her. Plassen her, og det er en fenomenal Tucano 340, er den heter. Det er det 440 da, for sånn på. Jo, men den, da vi endelig hadde bestemt oss, jeg var jo sto på som bare der, men da fikk med Marianne og mannen hennes og var enige i det, så da var det at bare en trøsker som kunne leveres for sesongen, og den var med foldbart skjærebord. Og bra var det for det. Da fikk vi den, fikk den en veldig gunstig pris på den da. Men det foldbare skjærebordet er jo veldig fint. Jeg skal opp og fylle diesel når vi driver ned av garen, så og for å kjøre ut på jorda så må vi ha, for da er det for bredt da. Nei, så det er spesielt. Har dere vært fornøyd med maskinen? Ja, kjempebra. Trøsker veldig, veldig bra. Ikke vei noe kluss av noe slag. Eneste er, når du har dette foldbare skjærebordet, så går kniva litt over den der. Og er det litt legde og litt rå legde, da setter det seg på. Så det var litt oks for det, men det er jo bare akkurat. Nei, altså, den kjempebra. Jeg er så glad for det ble den med... Delt skjærebord, altså, for da er det mye lettere å komme oss selv og få så flyre litt, men det er jo en forholdsvis det er jo en dyr investering, kan du, stor trøsker til 840-50 mål, men så har vi det så mange flere år, for den første trøskeren min, Klas Mercator 75 heter den vel, den var solgt ny på Hol. Og hadde gått 3 år på Hol da jeg kjøpte den brukt høsten 77. Jeg kjøpte den etter sesongen i 77, for da hadde jeg råd til det. Og den hadde jeg helt til på noen av 90-tallet. Så vi kjørte med to en god del. Ja. Og så kjøpte jeg Måken. Den hadde gått ut på der det er golfbane på Stange. Så vi hadde to som Marianne og Eva fikk kjøre, begge to. Men så solgte jeg den ene, da jeg kjøpte den her i Danmark. Og hadde hatt den Hol-trøskeren helt til, ja, etter mange år siden. Den var det en som kjøpte i Romedal, og brukte den hos seg selv. Og så solgte den til Polen, så den går nok i Polen enda. Men livet som bonde, hva er det som har inspirert deg? Ja, det kan du si, Gitt. Det er det at
Når du setter beina ut av senga, så du på arbeid. Du behøver ikke å kjøre milevis for å komme på jobben og sitte i bilkø. Nei, ja, så... Men jeg var jo 39 år, ja, da jeg tok av det. Vel fremme på Dahl Mølle det på tide å få tømt lasset. Men før det kan skje, må Wilhelm slå av en prat med de ansatte. Jeg kaller det til bestikkelse, men det litt for de så, så god service. Så får de sånn saft og... Tusen hjertelig takk. Og så, ja, og så det en stein til den unge polaken. Så var kornet levert, og Wilhelm og de gamle Scanian setter kursen fra Stavsjø mot Helgøya. Hjemme venter nye lass, for mens Wilhelm har vært på mølla, har barnebarnet Caroline sittet på treskeren. Det først nå i år hun har fått prøve seg, og så har en bror som snøtt 2 år yngre, han har også fått, så han trøkk en god del i går. Så det liksom første året i år nå at de må jo, yngre krefter må slippe til. Jeg lever jo til evig. Nei, men du må få timene dine du også. Ja da, jo. Nei, altså nå, vi har jo så tidlig, jeg må vise oss av bildene altså. Vi får tidlig morgen, tidlig innhøsting. Så jeg kjørte noen og 20 last i år, og det bruker jeg gjøre hvert år, før andre begynner. Og da har Martin kommet fra Stange han da, og bare for å ta imot kan du si, og så tipper jeg sjakta om kvelden, og så kjører han inn, og så sender han meg melding at nå er det, kan du bare komme av, og tipper sjakta. Så, ja, så jeg lever og kjørt tre last om dagen, så ved der om morgenen nå, tidlig på morgenen, men nå er det vært i såpass. Da er det mange som vil levere, så da har vi har begynt med containere nå. Vi har hatt en container ned, og så har vi hatt dette er container nummer 3, men nå behøver vi ikke flere. Nå tar vi en sånn beinvegg hjemme, i stedet for å kjøre om Stavsjø, men her altså, nedover her med tom plass og bremser og henger på bremser. Hvordan synes du det å kjøre denne skurtreskeren? Jo, det den kjempefin, det synes jeg. Og så er den så, er ikke noe bråk, vet du. Den stille og fin og lettkjørt og alt på en spak, vet du, fremover og bakover. Og, nei, jeg synes det kjempefin. Det det. Og, nei, så... Det var... Hva skal jeg si, det var et godt valg, men det var selvfølgelig at det ville bli Klas. Det var det. Det har ikke vært noe problem, men tøffere går. De nevnte bildene av den nyspirte åkeren på Ovelsrud, mens Totensida ligger snødekt og kald, får vi tid til å se på når Wilhelm svinger til side og fisker smarttelefonen opp av lomma. Så opp ned. Briller fra biltema. Skal se bilder der. Se her, vet du. Det grønn åker hos oss. Og så er det snø på skreia, kaller vi dit. Og så, det er 1,5 kilometer lenger inn der. Og så, hør så, der. Det er rett over mot Toten. Her er skrebakken, der er Toten. Denne gaten heter Hensville, den er borte på Espersjø. Men så grønt og søs, vet du, det lå snø der lenge.
smelta. Det var fin skibrandebrygge her, altså. Den kjempebra. Den erfarne agronomen har gjennom sesong etter sesong opplevd ulike utfordringer. Men en gjenganger at det har vært for lite nedbør etter såing. Forsommertørke som har vært problem hos oss. Det var nok regn til før sankthans. Men det har, i senere år så har det gått bra. Men hva er oppskriften på en skikkelig god veitavling da? Ja, det at vi får sådd god tid, og at vi får bra med nedbør. Dette her her må du bare sige bak, vet du. Og så her skal vi høgge seg. Jeg tok et speil her. Denne landstanden her, for det er... Jeg klarer det seg. Tidlig såing og nok nedbør, men hvordan gjennom sesongen da? Jo, ja, det viktigste er like etter såning, da skal du ikke ha for varmt. Da skal du ha fuktig og kjølig vær til busking er over, og da kommer opp sånn 10-12 centimeter, da, liksom, da har du fått god busking. Da kan du få opp til 6 planter. 6 strå fra en morplante. Er det veldig varmt og tørt i buskingsperioden, så får du kanskje bare 2 i tillegg til morplanta. Så mai kulde gir bondens lader fulle, var et uttrykk av mor brukte. Og det er nok riktig, hun hadde vel hørt det av sin far sikkert. Det er mye som må slå til, og nå hadde vi det, altså. Kjølig og fuktig, faktisk litt snø, men det gjorde ikke noe på oppkommende åker. Og så fikk vi fuktighet nok. Da skal vi kjøre nedvegen for å bare si ifra at det... For det skulle komme noe slekt ifra Australia, tror jeg. Nei, fra New Zealand. Som du har flyttet fra Norge, eller sånn historie? Ja, det er nok lenge siden. Det er stammer fra yngste bror til bestefar. General, han het Christian Wilhelm Engel Bredal Olsen. Men han brukte bare Wilhelm Olsen, og når han signet, så skrev han bare W. Olsen. Da var det sånne dokumenter. Men han hadde en bror som hette Løvritz, den yngste familien. Og han Løvritz, han har mange etterkommere. På vei ned til gårdstunet må Wilhelm nevne at i tillegg til gårdsdrift og omvisning i den flotte hagen, også drives med utleie av overnattingsplasser på Hovelsrud. Dette huset nede der, og det er leieshus nå. Det ligger på nettet, og det er så populært. Det er 3 års tid siden, da. Og dobbeltsenga består av 12 paller, 3-3-3-3, og så 2 paller bak, og veldig enkelt og simpelt, men veldig god madrass. Jeg må høre om noe sånn set ut som nå kommer. Jo, det er noen der for bare helse på. Wilhelm får hilst og beklaget til de langveisfarende gjestene at han litt opptatt. Og før vi tar oss turen opp til jordet for å parkere lastebilen, blir vi med på en rask omvisning i hobbyrommet. Også kjent som en ombygd mekkakjeller, som fikk nye bruksområder etter Mjøsaksjonen på 70- og 80-tallet. Så er vi med på forskjellige løp, da. For å se på noen bilder. Her er... dette er den Scaniaen vi kjører nå. Dette er den gammelen jeg pratet på, 56. Den hadde en sånn hytte som var tredd ned på. Mye bedre hytte, egentlig. Og sen sleken har vi oppi her. Magirus 54-modell. Stega. Og denne der er solgt, og den er solgt, ja, men kona har kjøpt den. Her har jeg noen. Her kan du se. Ja, A for det har jeg hatt. Fargo. Dette er den som jeg solgte som jeg hadde henger, ja. Og denne har vi Oliveren. Denne er solgt. Denne er borte. Denne er denne der. Og Sabben er denne, ja. Og så denne var liksom sjefsbilen. Denne der. Men denne har jeg også solgt, ja. Denne har jeg også hatt. Dette er i Sverige, dette er Vargolle.
Jeg var på Vargåle Speedway skole, det var i 2002 var det vel? Ja. Ja, så dette meg i farta. Dette var liksom sjefsbilen da. Men jeg har liksom, nå synes jeg måtte selge unna noe, men dette skal jeg ha. Men det som er så spesielt med den her, det er en 190e cabriolet. Og denne kom jeg over for 10 år siden, eller det? Men det viser seg at Mercedes bygde aldri cabriolet av Baby Benz, som de kalte den. 11 eksemplarer Baby Benz, ja, så gikk de konkurs. AKH Caro. Også en sviptur opp i låven rekker vi sammen med den svært engasjerte 82-åringen. Ja, så her er noen bilder fra gamle der. Altså generalen, men denne vet vi ikke hva er, men dette er klart. Men slik tog det ut før brennen i 33. Da brente jeg alt av seg hoved. Og så satte en far opp ny som sto ferdig i 37. Men dette bildet her er historisk, fordi at i midten av 1944 så ble det forvist, de var egentlig forvist til Lillehammer, prester, proster og biskopper som ikke ville melde seg inn i NS. Men så var det, en som fant ut at det var sikre på Helgøya, og så ble de som bodde i husene på der, ble kastet ut ved brygget, og så satt inn en vaktmann med hildlue i huset, så vidt jeg. Og så dette er biskop Reidar Kobro, og dette er bispinne Kron Hansen, og dette er Nora Hagen som det var satt til poteter. Dette er 8. mai 1945. For han bodde i antasje i Sveiseboligen, hadde et rom der, og i hovedbygningen bodde biskop Maroni og bispinnen. Og så bodde det rundt omkring på øya, så bodde det 50. Oi! Ja, og de... Det var en hemmelig ordinasjon i Helgøya kirke på, det var vel i februar, mars i 45 var det. Og da var det så hemmelig, så mor drog belgen, jeg var med, ja. For det var et kommet, og, ja. Og så var det sønnen hennes, han var 17-18 år, han spilte på orgelet. For de torde ikke å involvere noen. Men så det skrev jeg noe om dette her. Det har vært ordinert. Dette her, dette er oldefar Nils da, og Caroline og barn, ja. Ferden går videre over tunet, og borte i redskapshuset står flere gamle klenodier. Her står bussen da, parkert. Jeg var med på Magnor, på mange treff for tyngre kjøretøy. Vel fremme på jordet må lastebilen klargjøres for nye lass. Og mens Wilhelm ordner med sine arbeidsoppgaver, slår vi av en prat med Odensjenta Caroline på treskeren. Det er en del å holde styr på når du skal sitte og kjøre tresker. Ja, det er en del samtidig, men man blir jo vant til det da, til oppgavene. Men har du kjørt lenge? Nei, bare i år egentlig. Så jeg startet egentlig for noen dager siden. Det er ganske fersk i gamet da. Ja, ganske fersk. Men du har en god rådgiver. Ja, det vil jeg si. Han har vært med veldig mye. Og så sitter jeg på veldig mye med han da, før også. Så det hjelper jo. Hvordan synes du det er å kjøre denne doningen? Det er veldig gøy, for man sitter så høyt oppe, og så er den liksom så stor. Så det føles jo liksom som man sitter på toppen av alt da, og styrer. Men ja, det er veldig morsomt egentlig. Ja, dere er jo tre generasjoner da, som er aktivt inne i gårdsdriften. Ja, det stemmer. Det er jo ikke så vanlig at du finner så mye damer i treskere, men du synes det er en morsom arbeidsoppgave. Ja, jeg synes det er en veldig morsom arbeidsoppgave egentlig. Jeg synes det er veldig gøy å kjøre. Hvordan er det å ha en bestefar som er så aktiv? Det er veldig fint. Det er jo litt sånn forbilde. Det er veldig morsomt å se. Og så er det veldig fint at han inkluderer oss som er litt yngre da, i det. Så vi lærer av han. Han har jo veldig mye å lære bort.
Nå følger jeg med på hvor langt ned jeg skal kutte. Så har jeg en standardinnstilling som jeg egentlig kjører på det meste, men noen steder hvor det har lagt seg, sånn som her, så justerer jeg ned det og vinna som mater kornet inn. Det konsentrasjon, ja, det mye fokus, men det ganske gøy samtidig. Vi retter en stor takk til familien Olsen for muligheten til å lage denne reportasjen, og håper du fant det interessant å være seer. Har du mulighet, kan vi varmt anbefale en tur til Helgøya og Hovelsrud, hvor både generasjoner, historie og moderne gårdsdrift går hånd i hånd.